Hei, velkommen til Løstig Forslag på Høgskoleprøve 2018 høstterminen ProPass 2. Og nå skal vi gå gjennom KVA-delen. Vi har gått gjennom XYZ-delen før. Vi har her det vil si per minut, vi har ett spørsmål per minut. Der ser vi har gått gjennom disse. Ok, vi har kommet nå. Jeg skal prøve å gjøre litt raskere da denne gangen. Hvis x er litt 2, hva blir den? Ikke sant? Og den blir 4. 16, det vil si 1 er større enn 2 da. For eksempel, hvis du antar x som 1, ikke sant, det kan være den også da. Da får du samme ting da. Det vil si, den blir større enn den da. Du kan åpne den og se den. Alright, vi går til, det betyr vi, det svaret er, a er større enn b. Nei, n er større enn 2. Det betyr a. Ok. Nå skal vi gå videre. Neste. Her er geometrisk spørsmål. Dere må være forsiktige her nå, hvis dere vil ikke miste tid. Den vinkelen er samme den vinkelen. Også samme den vinkelen. Ok, hvis det er slik, det betyr denne parallell med denne. Ok, med en gang du den også skal være 30, ikke sant? Fordi den denne vinkelen er samme med den. Så det betyr den er samme, men her også, hvis den er 30 og den er 180, ikke sant? Det betyr summen av den, hvis den er x 2x pluss 30, 180, så 2x 150, x 75, ok. Så den vinkelen også 75 her, og vi skal finne x. Så x pluss 75 pluss 30 skal være 180. Hva blir den? 180 minus. Den blir 105, og da x blir 75, ikke sant? 75 grader. Det betyr 75 grader. Så det er 2, kvantitativ 2 er større enn 1. 80 er større enn 75. Det er B. Ok, vi går til neste. Skal se hvor mange minutter tar det da. Så hvis jeg gjør samme den 56. Ok, jeg skal prøve å gjøre den 56. Den er med 2. Ikke sant? Og den blir med 4. Og den blir med 8. Og hva blir den da? 56. 7, 14, ikke sant? 14 ganger, og den skal være 28. Det betyr 2 pluss 4 pluss 8 pluss 14 pluss 28 del på 56. Hvis vi summerer den, 6, 8, det blir 14, ikke sant? 14, 28, og den blir 56 også. 56 delt på 56. Så vi har nå en som 56 delt på 56, og den 2, 55 delt på 56. Som dere ser, den er større enn denne, det betyr en er større enn 2. Ok. Nei, hva jeg gjør? Ser dere hvordan man gjør feil? Skulle velge A da. Ok, neste please. Skal også se alle, ikke sant? Ok, neste. Her skal vi prøve å gjøre den rask. Skal finne X. Skal dele med 3, og jeg får 6 her, 1 her. Så den også med 6, 1 og 3 her.
Olabilir. X minus n 6 excessif. Her va formida vi siyasetler süv her va tre ekisan so üyelik ti. O da betyr süv o ti tibi tu estorenen b. Okey, Igor Tinnes'te her her manka mistemasa tita vistu setter som a, b, c da son. Men jag vill att det ska seda. Denna delen som jag markerar med blå är fälles för bägge tuxan. För att du ska finna omkresten av rektanguläret. Omkresten av den här stora rektanguläret. Liksom. Och in i den vi har fyra någon som är fälles. Okej. Okay. Så det påverkar inte. De påvirker ikke resultatet da. Fordi du skal sammenligne dem, ikke sant? Og så den 20 omkresten av det 20 området. Så de bare nuller hverandre. Nå dere skal se. Når jeg ser på den. Og si det, ikke sant? Den ferge. Og de nuller hverandre også da. Så de ikke påvirker hverandre. Nå jeg kan bytte ferge for eksempel til den. Okay. Her denne side og denne side sammen, de også nuller hverandre. Jeg kan gjøre sammen her også da. Den side med denne side, de kan være annerledes, men kan bruke samme ferge. De også nuller hverandre. Kan ferge, hvilken ferge da? Denne kanskje. Så den side är samma som denna sida, ikke sant? De nuller varandra också. Och så visst jag färger icke den, men den kanske. Där ser denna sida och denna sida samma. De nuller varandra. Och du ska ta omkresten, ikke sant? Och så jag kan ta den. För exempel, denna sida är samma som denna sida. Denne side er samme som denne side. Og til sist vi kan ha en fylke ferge for eksempel. Vi kan ta den. Denne side er samme som denne side. Som dere ser, du har gått nå gjennom den hele da. Ikke sant? Du har gått gjennom den hele. Og så du har gått gjennom den hele. Så de er samme da. Så det vil si de er like. Ok? Neste, please. Her er median, ikke, den er ikke medelverdig da, dere må være forsiktig. Ikke medelverdig. Ok, hva vi har? Vi har x mindre enn u, z og sånn, ikke sant? Ikke glemme den. Fordi vi har median, og vi skal gjøre fra minste, sortere den minst. Minste til største, ikke sant? Så median av x, y, z. Jeg kan bytte ferge. Så vi har x, y og z. Og median av dem, den midterste tallet det betyr, den er 7. Ok. Normalt forklarer man mistertid da. Ok, da vi har u mindre enn zeta, og den er mindre enn w, ikke sant? Her vi har median som er 13, det vil si zeta er 13. Ok? Så median av de to da. Så vi har funnet her, u er 7, zeta er 13, og median av dem, de to, det betyr du skal ha 7 og 13. Og det er ikke utetall, det betyr du må ta gjennomsnitt, det er samme som medelverdien av de to da. Og det blir 20 delt på 2 og 10. Så kvantitativ 1 er lik 10 og den er 11, så det betyr 2 er større enn 1. Ok? Alright, da vi er ferdige med den, vi går til neste.
Her nice spørsmål. Vi skal sammenligne den. Ikke sant? Jeg kan åpne den som den da. Ok. Nå jeg har den og den. Som dere ser med en gang. Den er større. Oi, den er veldig stor. Den er større enn den. Det vil si en er større enn to. Okay. Og den er A. Neste, please. Håper det blir mindre. Jeg pleier å miste masse tid. Her dere må være litt forsiktig. 21% kan skrive slik, ikke sant? Av denne tallet. Du trenger ikke gongen, bare vent slik. Og neste. Her du har 42, det betyr 42 to ganger da. 21 ganger 2, delt på 100, og da får du 42. Ok. Og det er samme som hvis du ganger den 2 med den, hva blir den da? Du får akkurat samme tallet som står oppe da. Ok, det betyr de er like. For her, du ser de er like da. Nice. Neste. Vi har en funksjon, bare sette den i funksjon, men bare forsiktig her da. F. Vi trenger ikke skrive den, bare sette den. Så vi skal ha minus a, ikke sant? Pluss 15. Når vi har minus, så det er bedre du åpner en stor parentes, så du ikke gjør noe feil. Så jeg skal sette nå a. Pluss 15. Hva blir den? Minus. Jeg åpner den da, så dere ser. Minus A pluss. Nei, det blir minus. Minus 15, ikke sant? Det er minus 15. Så minus 15, bye bye, da jeg får minus 8 da. Her dere må ikke glemme den. 8 er større, det vil si minus 8 ganger. Ganger en positiv tall, du får hele tiden som en negativ tall. Ok. Hvis du setter en, det blir minus 8, det er mindre enn en. Så her er mindre enn 0. Negativ, det vil si da 2 er større enn en. Ok. 2 er større enn en, det er B. Neste, please. Og det er aldersspørsmål. Hva vi har? Vi har David. Vi har Frida, og så Edvin. Ok, Edvin 11 år. Nice. Frida, David 8 år, endre enn Frida. Ok, hvis Frida F, David blir F pluss 8, ok. Det er fra denne delen, ikke sant? Nå skal jeg se på David alder. David alder er ifølge den David alder er den, ikke sant? Nå skal jeg finne hva den er. Summen av Edvins alder og Fridas alder. Edvin er 11 og Frida her. Så nå skal jeg, hva skal jeg gjøre? Jeg sammenligner de to da. Som dere ser, den er større enn den. Ikke sant? Det betyr en er større enn to. Da får vi A. Ok, vi er ferdig. Takk for meg. Vi ses igjen. Hasta la vista.